Jeg står og ser på det grunnsete vattnet som kom inn her. Fordrening. Katvika. Det flyter snart over. Det blir oversvømning. Her står Samson ukledd. Her ser ni. Nei. Jeg går forbi trærne, du ser. Du ser. Her ser ni. Ja. Sett meg her, sett meg her. Her ser du meg, der. Da ser du, her. Der, der. Her sånn. Ja, så ser du meg her, der. Ok, der. Ok, sånn kan du se. Bye. Jeg står i Statsparken og ser. Jeg filmer på en spesiell måte. Jeg filmer tårnene på Statshuset og alt filmet på en gang. Trærne. Sånn her. Ok, så er alle sammen som fikk nøtteskall. Ok, bare. Ja. Her ser du. Sånn her. Ser du sånn. Til og med sitt her. Det blir sånn spesialfilm det her. Ja, vi kommer bort til. Vi kommer bort til han som startet i galskapet her, sånn. Han som en gang startet industrien, det var ikke så bra. Han kommer her borte, skal vi se. Han var også politiker samtidig. Står her borte, der står han. Der. Der står han, ok. Der. Der, ok. Der. Nei. Der står han, ok. Nå er det. Skal finne synderen her. Her står vi, her har vi han. Han var politiker, så han så ut korrupt. Han tvang hele avviket til å jobbe hos seg. De hadde ingen annen valg, og nå sitter de sammen med lekser. En gang til. Her har vi han. Skal vi se. Han kjenner luset på gangen. Si meg nå, skal vi se. Vi starter her. Her starter vi. Så starter vi nedfra her. Der tar vi. Nei. Per Andersson. Heng med. Han startet sand. Som han så ut i dag. Industrimann. Kommunalmann. Her, ser du. Korrupsjon allerede den gangen. Nei. Aha. Jeg kommer for å endre sånn. Det skal bli bedre. Det skal bli handverk som det var en gang i tiden. Inntil industri. Nei. Handverk, forstår du? Vi skal tilbake som en gang. Ingen kommunalråd. Vi skal bort til det jævnskap. Det er bare bløff hele greiene. Ja. Ja. Fantasi. De tror det er sant. De sitter der oppe. Der sitter de. Nei, nei. Der sitter de sammen sånn. De kan ikke så mye heller, det er problemet. Men hvis folk fikk styre seg selv, så var det ikke så farlig. Hvis folk fikk styre seg selv, ikke sant? Jeg mener sånn sånn. Mye bedre.
avslutter med denne filmen. Ta en film til. Ta det en gang til. Der.